Hei, mitt navn er Ben, og de er Naomi og Ilei. Altså, jeg og Ilei er opprinnelig fra Kina, mens Naomi er en kinesisk jente som ble født i Norge, i Bergen. Så i dag skal vi lage en sånn kinesisk lanterne som kan brukes til å feire lanternefest, som er en tradisjonell kinesisk fest som avslutter den 15 dager lang kinesisk nyttårsfeiring. Det kinesiske nyttår er litt senere enn den vestlige, som vi nettopp har feiret her i Norge. I år er det kinesisk nyttår den 12. februar, og så den lanternefesten 26. februar. Her er det to lanterner som vi har laget sammen. Det finnes forskjellige lanterner med forskjellige former. Altså, den her er litt moderne utforming. Mange av dere har allerede fått materiale fra Litteraturhuset, men for de som ikke har materialene, det går også greit. Dere kan også lage deres egne lanterner. Prinsippet er det samme. Du lager et rammeverk, og så limer papir på. Tradisjonelt bruker vi rispapir, som er både gjennomlysende og sterk. Men du kan også finne sånne tracing-papir, som pappaen din bruker å tegne teknisk tegning, hvis han er som arkitekt eller ingeniør. Den kalles også kalkerpapir, som man kan også tegne på. Men hvorfor skal vi tegne på en lanterne? Jo, fordi en lanterne, kinesisk lanterne, er ikke brukt bare for å lyse opp, men også for å fortelle historier. Silverfesten kan spores 1800 år tilbake i tiden. Da har man tusenvis sånne lanterner langs gata, med historie, legender og gåte. Ja, noen av de lanternene kan man også lage til med bare vakkert mønster, som sånn her. Det er en lanterne som Ilei har laget, med en fortelling som jeg tegnet. Det handler om en sjiraff som bor alene i Afrika. Sjiraff er et ganske sært dyr. Har dere sett hvordan sjiraffer drikker vann? De gjør sånn. Slik med frembeinet ut til sidene, for å nå vannflaten. Da ble den ledd av flodhest og krokodillen. Den skammer seg og gjemmer hodet i vannet. Når den sover, gjør det sånn. Nakken bøyes tilbake, og hodet hviles på rumpen. Ganske klossete. Da ble den gjort narr av igjen. Denne gangen var det løven og elefanten. Den ble meget forvirret og lei seg, og følte seg ensom, og at han ikke hørte hjemme her. Da kom en vakker fugl flyvende. Fuglen ba sjiraffen om å løfte hodet opp med hakken. Da skjedde det noe. Sjiraffen så et landskap som er så åpent og bredde seg ut, og så vakkert og rolig. Og etter hvert forsto den at ingen av de andre dyrene klarte å se dette her,
bare den og fuglen kan. Den er så høy og fuglen kan fly, derfor kan de se mye lenger enn de andre. Det er noe spesielt med det. Da ble sjiraffen blid igjen, og denne fuglen ble beste venner. Ja, får du lyst til å lage en sånn lanterne som forteller historien selv? Da kan vi bare begynne. Barna kan allerede begynne å tegne. Om de syns det er for vanskelig eller kjedelig å bygge rammen, det krever litt tålmodighet og nøyaktighet. For de som har fått materiale fra boksalongen, kan man da begynne med å bryte rammene fra hverandre. Rens rammen med en kniv. Hver stykke form inneholder to trekantrammer. Bryt ut de to trekantene. Og sorter slik at du får 8 stykker store og 8 stykker små. Det betyr at man kan lage en stor antenne og en liten. Sette i gang med å lime 4 trekanter sammen med dobbeltsidig teip. Ikke ta beskyttelsen fra den tosidige teipen ennå. Pass på at alle trekantene ligger med riktig side i midten. Formen ser sånn ut. Da kan du koble de øvrige trekantene mot rammen, slik at de former en sommerfugl. Lim de trekantene fast i rammen. Og forberede den ytterste rammen også med tosidig teip, slik at du kan teipe rammene sammen etterpå. Med tegningene på rammen. Vær nøye på at papiret skal teipes med tegningene ned, så de blir synlige når lanternen er ferdig. Når du kobler rammene sammen og former lanternen, pass på at den siste teipen ligger mellom papiret og rammen.
kan bruke en pinne og presse papirene mot rammen slik at de klemmer tett på. Sett inn lyslenken. Hvis du vil bruke din egen lyslenke, bare sørg for at du bruker lett lys, at det ikke blir for varmt for papir eller rammeverk. Man kan også tegne på lanternen etter den ferdig bygd. Bare vær forsiktig at tusjen ikke dytter gjennom papiret. Da lanternen ferdig, kan du knytte den med en tråd til en pinne, slik at du klar for lysfestival. Skinner høyt mitt fly, skinner høyt mitt fly, lille lanterne.